Ja, vi drev og tok opp noen gitar, så kommer jeg til, så har jo Gunnhild vasket kjøleskapet. Ja, men hold på sånn her, det jo ikke ordentlig sånn nå. Det helt ordentlig. Så, hun fikk bukt med den cottage cheesen fra Augusta. Den har ikke vi tora gått, nei. Hun har bare brestlet i bakken. Tanka spinner rundt i sirkel, evig mønster, aldri ender. Ta meg ut, ta meg med. Dur. Den var veldig fin. Vart litt mer... Det vart litt mer sånn... Jingle bells, jingle bells.